Da er det en person til å veie inn, og det er deg, Erik. Ja. Kokken. Sist uke så gikk jeg ned 5,5. Og jeg har en fordel at jeg er den mest fysisk sterkere enn... Hvordan føler du det å være en duell har påvirket innsatsen din? Da er det de som slakker som skal ut. Det er som alle kriger mot alle, og du har ingen andre å skylde på enn deg selv. Så det er jo ganske fint. Det er sikkert mange her som er her ennå fordi de har hatt et sterkt lag stått på. Så, men nå er det andre spilleregler, og nå må de bare trene og gi gass. Det er det dreier seg om. Erik, forrige uke så veide du 125,5 kilo. Og for å være sikret en uke til i Biggest Loser, så må du ha gått ned minst 2,2 kilo. Vær så god. Da Erik står på vekta, så ser jeg for meg at jeg og Madeleine vil havne under den første strekken, og da Caroline ned og blir sendt hjem med en gang. Din nåværende vekt er altså 124,3 kilo. Ja. Du har gått ned 1,2 kilo. Det tilsvarer 0,96%, og det betyr at det dessverre er deg som har forlatt konkurransen nå. Jeg blir utrolig sjokkert når jeg ser at Eirik går rett under den røde linja. Jeg hadde ikke sett den komme i det hele tatt. Når jeg ser at Eirik har gått ned under 1%, så det bare alt inni meg bare faller sammen. Nå er jeg virkelig alene, tenker jeg. Ja, ja. Det er ikke så galt det. Jeg står her i dag med tatt av over nesten 23 kilo, så... Det er en annen Eirik som jeg ser neste gang. Så dere har noe å jobbe med, for at jeg skal faen ikke gi meg. Jeg tror det var greit at det var jeg som går ut først. Jeg tror jeg har mer bein i nasen enn dere. Det er mer som, dere har noe å jobbe etter. Det er noe med å sette mål i livet. For neste gang er det en av dere som står her. Gi gjerne. Takk.